Stavanger kom til Trondheim med statistikken mot seg. Bare én seier mot Rosenborg på Lerkendal var beholdningen så langt. Og i dag hjalp det heller ikke at den nye gressmatta på Lerkendal kommer fra Kongsvinger. For Glåmdalslaget var bare delvis med i et kvarter, og senere ble det bare Rosenborg. Frispark etter 20 minutter, heading ut i feltet, og returen tar Øyvind Leonardsen seg av. Oppskriftsmessig 1-0 til serielederen på hjemmebane. Mot slutten av omgangen fra Bjørn Tore Kvarme til Carl Petter Løken, som for øvrig fylte 28 år i dag, inn foran mål. Og der stupheader Kent Bergersen inn 2-0 til Rosenborg. Alt var som det skulle være på Lerkendal i kveld. Knappe 20 minutter ut i andre omgang debuterte Mini Jakobsen igjen på Lerkendal, nesten 4 år etter at han dro utenlands. Og det sier sitt om Rosenborg-lagets styrke at de har råd til å ha en slik spiller på benken. For den populære bodøværingen satte mer fart i Rosenborg-angrepet. Carl Petter Løken ble flyttet ned på backplass, og Mini Jakobsen herja stort på Lerkendal i kveld på høyresida den tida han fikk spille. Harald Brattbakk skudd mot mål. Mini Jakobsen serverer returen til Kent Bergersen, som gjør 3-0 til Rosenborg. For Arnfinn Engerbakk på Kongsvinger ble det en trist kveld. Han feller Mini Jakobsen, pådrar seg sitt andre gule kort for kvelden og blir helt korrekt vist av banen. Kongsvinger stilte med Geir Frigård sørgelig alene på topp i dag. Mot et solid Rosenborg-forsvar ble dette altfor tynt, og det gikk som regel slik. Kongsvinger var i realiteten sjanseløse på Lerkendal i kveld. 6 minutter før full tid, Kent Bergersen legger corner. Ballen havner til slutt hos Mini Jakobsen. 4-0 til Rosenborg på Lerkendal. Jeg skal ikke være kåven og si at det er ingen seriøs motstand på Lerkendal, men Rosenborg er Norges beste lag, og hvis Rosenborg gjør det de kan, så slår vi alle på Lerkendal. Det er jo ikke noe tvil om det, så det vet jo alle lag som har vært der, og det funker for oss. Jeg mener også første gangen viser det med et høvelig, vi har kontroll på kampen, vi skårer 2 mål uten at vi klarer å få ut det vi er gode for. Og klart i slutten her, vi har jo masse sjanser, men for å score 4 mål så må du ha masse sjanser. Du skal bomme litt også, det er artig det også.